Her er den. 7690 kroner. Det er jo alt for dyrt. Kan få en sånn Toshiba Handybook. Toshiba Handybook? Ja, mindre enn halvprisen. Alt annet enn Apple er jo dritt. Nei. Den kan jo det samme som en iPad, bare at den er mye billigere. Mamma, ikke ræsje meg nå igjen. Hvis jeg tar med den på skolen, kommer alle til å synes at jeg er en fattig dritt. Nei, men Erik, da høres du veldig bortskjemt ut. Enten Toshiba Handbook, eller ingenting. Vel, har en bedre idé. Hva om du går bort på gata der og kjøper noen kondomer? Så er jeg i hvert fall trygg hvis du skal rævkjøre meg sånn! Erik! Og når du først er i gang, så kan du kjøpe en pakke med røyk. For jeg elsker å ta en sigarett før jeg blir rævkjørt! Nei, men Erik, slutt da! Er det det du vil? Mitt er på ekspert. Hæ? Se her! Du drar av meg buksa, se her! Nei, slutt! Erik! Se her! Hvis du skal rævkjøre meg så hardt, mamma! Så kom igjen! Se, mitt her! Er det det du vil? Hæ? Kom igjen!